Se her, Ida. Det ligger jo alt for mye på bakken. Du ga den alt for mye. Tid å gå. Hei og velkommen til Dyrepasserlærlingen. Tidligere så har du sett youtuberen Arman og tiktokeren Sara kaste seg ut i nye utfordringer. Og akkurat nå så er det sånn at Sara leder kampen om den blå trøya og den gjeve titelen Dyrepasser. Men hvem vet, kanskje dagens lærling kan vippe hendene ned fra førsteplassen. Det som er sikkert er at det noen gang skal gjennomføres oppgaver med fokus på omsorg, fysikk og kunnskap. Men nå er du sikkert nysgjerrig på hvem som skal få lov til å prøve seg i dag. Denne karen har helt sikkert mange av dere sett i serien Snøfall. Noen har kanskje også sett han i ulike teateroppsetninger som Billy Elliot. Gutten satser nå for fullt på sin popkarriere. Jeg snakker selvsagt om Kevin Hegan! Hey! Hei! Hyggelig å ha deg her. Hyggelig å være her. Er du klar for en dag sammen med dyrene? Ja, jeg er veldig klar. Ja. Jeg er så spent på hva jeg skal. Er det noen dyr du synes er skumle? Ikke foreløpig, for jeg har ikke møtt så veldig mange skumle dyr. Nei, men har du et greit forhold til dyr? Er du glad i dyr? Jeg er veldig glad i dyr. Jeg har to katter som heter Snipp og Snapp. Åja, så gøy! Du skal få med deg en dyrepassersekk. Ok, her er det noen skjegler. Ja. Også et kart. Ja. Slakteri. Ja. Det ringer rundt slakteriet. Mm. Du skal få med deg en ting til. Yes. Og det er denne saken her. Den har vi ikke plass til oppe i sekken. Har du peiling på hva det er? Det skal fylles med et eller annet, hvertfall, ser du sånn? Ja. Vent da, det er et rør der. Noe skal bade, kanskje? Kanskje. Spennende. Så, Kevin, så er det tid for å velge dagens første utfordring. Yes. Her ser du noen tall. Velg deg bare ett av dem. Wow! Skilpadder. Det er skilpadden Georg, og nå skal du få lov til å ta med deg den store kassen din, for det er nemlig badetid. Stråleskilpadder kommer fra Madagaskar og har et fascinerende strålemønstre av skall. Skallet til skilpadden vokser sammen med den hele livet, og blir den skremt, så vil den trekke bein og hodet inn i nettopp skallet. Stråleskilpadder er kritisk trua, og mange skilpadder fanges for å selges som kjæledyr. Stikkord for denne oppgaven det er omsorg. Som dyrepasser er det viktig å passe på at dyrene har det rent og pent. Og da må vi vaske, og vi må skuffe møkk, og av og til må vi faktisk bade noen av dyrene våre. Kevin, du skal nå få lov til å ta med deg dette karet her inn til skilpadden Georg. Ja. Du skal gi han et bad, og grunnen til at du skal gjøre det, det er rett og slett fordi man vil at skit og sand skal løsne fra kroppen hans, slik at han ikke får knagsår. Ok. Denne oppgaven her skal du ikke gjennomføre på tid, men dyrepasser Trond, du kan komme inn. Du skal selvsagt følge med og vurdere hvor godt han gjennomfører oppgaven. Har du noen tips til han før han går i gang? Det som er viktig når du skal bade Georg, det er å finne riktig temperatur på vannet. Okay. På 35 grader, det liker han veldig godt. Yeah. Og selv om du skal løfte den opp i bassenget, så må du være litt forsiktig. Og så, ellers må du bare være snill og grei. Det skal jeg klare. Så bra, da kan du få lov til å starte nå. Oi, her kommer det vann med en gang. Jeg går og kjenner på temperaturen, ja. Det var ganske kaldt. Nei, nå blir det varmt. Svarte jeg. Har du kontroll, Kevin? Alt er under kontroll. Alt er under kontroll. Alt er under kontroll. Men... hvor mye vann... jeg må tenke litt hvor mye vann jeg egentlig skal ha. Nå synes jeg temperaturen begynner å bli ganske fin. Ja, bittelitt kaldt. Ja. Cirka 35 grader. Har du sjekket temperaturmåleren din? Det skal jeg gjøre nå. Nå er den på 29,5. Kan alle skilpadder svømme? Nei. Er Georg en som kan drukne? Ja. Da tror jeg at jeg skal tenke på å avslutte fylle på vann. Er det noen spesiell måte jeg skal løfte den på? Ja, det er viktig for et godt tag under den her. Ok. Så når du løfter den opp, så får du et godt tag under, og så løfter du den rolig. Åh! Går det bra? Det går bra. Han er ganske tung. Åh, jeg er akkurat nok til at hodet stikker opp. Mm. Og så skal jeg vaske den. Jeg tenker det kan sikkert sette seg litt sånn spesielt mellom disse klossene. Du prøver å få den til å gå på den andre siden, for da vil det løsne under beinene på den. Kom da, Georg. Se her. Det er ganske vanskelig, fordi han er så tung, så jeg kan liksom ikke snu han og sånt. Hvis jeg skal vaske under her. Da, Kevin, har du gitt Georg et bad. Ja. Nå er jeg spent, Trond. Hvordan synes du Kevin utførte oppgaven sin? Dette her gikk kjempebra. Ja. Det jeg likte veldig godt, det var at du var veldig opptatt av temperaturen. Ja. Og så løftet du han veldig rolig ut. Det var helt tydelig at du ønsket Georg det aller beste. Så dette blir full pott. Yes! Full pott, altså 5 poeng til Kevin, og vi skal videre til neste oppgave. Da tar jeg nummer 1. Ok.
Du ser hva det er? Det er esler. Ja, det er esler, og du skal få lov til å møte eslet Ida. Ida. Og det er på tide å finne fram kjeglene dine. Eselet det er en art i hestefamilien og har helt siden oldtiden vært brukt som et arbeidsdyr. Eselet skiller seg fra vanlig hest ved at de har lengre ører og er mindre av størrelse. Visste du forresten at et muldyr har eselhingst til far og hestehoppa til mor? Stikkord for denne oppgaven det er kunnskap. Jeg håper nemlig at du kan være med og avlive myter om esel. Det sies nemlig at esel er både stae og dumme. Men det stemmer ikke. De er faktisk ganske smarte. Så nå er jeg spent på hvordan deg og Ida løser vår lille utfordring. Nå, Kevin, skal du rett og slett få lov til å ta fram kjeglene dine. Du skal lage en liten løype til deg og Ida her. Sammen skal dere kjøre slalom frem og tilbake mellom disse. Du har ikke lov til å gjøre det alene. Dette er en samarbeidsoppgave. Og så har du heller ikke lov til å hale og dra i Ida her, for det liker du ikke. Nei. Så du må rett og slett bruke skjerm og kanskje noen godbiter. Ok. Jeg kan ikke ri. Du får ikke lov til å ri. Ok. Og du har kun 3 minutter på deg. Fra. Nå! Lag kjeglen din oppgave. Løype din først. Da. Jeg bygger opp først, og så er det noe deilig høy der borte. Se her! Og så må du bruk sånn godbit. Så får du ha med deg. Der. Du kan få litt først, sånn. Se her, Ida. Det ligger jo alt for mye på bakken. Du ga den alt for mye. Tiden går. Bra. Rundt kjeglene. Kom igjen. Bra. Og rundt kjeglene. Bra. Rundt kjeglene. Kom igjen. Ja. Å, så flink! Ja! Ja, bra! Se her! Ja. Ja, nesten. Det går bra. Se her. Ja, bra! Inn igjen, kjekk med deg! Ja, det, Kevin! Nei, det her var imponerende. Skikkelig bra jobba. Takk, takk. Så du klarte jo ikke alle svingene, nei, men det var ikke langt unna. Nei. Så det her er en god firer. Åh, ok. En god firer, det er ikke verst. Det er ikke verst. Vet du hva? Da går vi bare kjapt videre til neste utfordring. Oi, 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 oi. Tigeren Bonnia og meg skal faktisk starte med en tur innom slakteriet. Sibirsk tiger er verdens største kattedyr. Den er tilpasset kalde vintrer med mye snø og tåler temperaturer ned mot minus 40 grader. Tigeren den jakter med overraskelsesangrep, den smyger seg inn på byttet, og når den er 10-25 meter fra byttet sitt, så angriper den. Byttet det drepes med et bitt i nakken eller i halsen. Stikkord for denne oppgaven er fysikk. Vi dyrepassere må nemlig passe på at dyrene får jobbe for maten sin. Akkurat som i naturen, så må tigeren våre bruke hode og kropp for å få tag i byttet sitt. Klarer du å få Bonnia til å jobbe for middagen sin? Da har vi funnet frem til... Ta den deg. Da har vi funnet frem til slakteriet her i dyreparken. Og nå er det sånn, Kevin, du skal rett og slett få lov til å gå inn her. Velge deg ut en passende middag til de sultne tigrene. Okay. Servere deg litt mat. Men ikke nok med det, vi skal sjekke ut hvem som er sterkest av deg og tigeren Bonnia. Men du har bare 5 minutter på deg, så klar, ferdig, gå! Ok. Æsj, men den er for lite, fisk er for lite, tigre er sultne. Da blir det den. Hvis jeg skjønte riktig, så er det en hest. Ok, skal jeg bare ta den da? Skynd deg, du har ikke så god tid. Ja, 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 skynd meg. Hei, Bonnia. Jeg har litt mat til deg. Nå er klu å binde den her kjempegodt fast. Ikke Bonnia får løsnet det stykket med bein med en gang. Nå må hun få jobbe for maten. Ja. Skal helt gjennom ditt, ja. Nei, dette har jeg ikke gjort veldig mange ganger. Nå skjønner jeg ikke. Kom igjen nå. Vent da. Den skal gjennom her. Sånn, ja. Her, i den. Ja, så binder den ganske høyt opp. Går det bra med deg, Kevin? Ja da, det går. Å, du er sulten! Ja, skal vi begynne da? Klokk og tikke! Kom da! Yes! Vi skal få en fin kamp. Kom da! Bonnia! Woho!
Nei, nå tar jeg feil vei. Ta tilbake. God jobb på maden, vet du. Kom igjen da, Bonja! Bonja, hun er ikke så veldig interessert. Kom igjen! Der, ta den opp, ta. Nei, hun vil ikke ha den. Bonja! Shit! Siste! Jeg tror hun er for sterk. Fantastisk bra innsats! Kom her! Veldig, veldig bra! Nå er jeg så spent. Hvordan syns du at Kevin gjorde det? Du, han gjorde det kjempebra. For en innsats. Takk. Du ga jo Bonja skikkelig kamp om maten. Selv om du ikke var like sterk, nei, så vil jeg si det er 4 poeng. Takk, takk. 4 poeng, det er ikke verst. Det er ikke verst. Ja. Men det er ikke topp, da. Det er ikke topp. Men du, nå i aller siste runde så kan du sanke mange, mange flere poeng. Vi skal videre til quiz. Kevin har gjort en fantastisk innsats og skaffet seg hele 13 poeng i løpet av utfordringene. Så nå, med litt innsats, så kan du kanskje toppe hele listen vår. Er du klar? Yes. Det er tid for What's in the Box. Du har blitt bedre kjent med esle, stråleskilpadden og tigeren i dag. Og da kan du sikkert også finne ut av hvem som har bæsja i boks nummer 1. Okay. Trenger du hansker? Vet du hva? Jeg skal være modig. Du skal ta det uten? Jeg tar det uten, ja. Ok, da gir jeg deg kanskje et ekstra poeng, altså. Ja. Klar, ferdig, gå. Vent da. Tenk om det er tigerbæsj nå, eller? Ok. Hva er oppe i boksen? Du har bare 10 sekunder på deg. Det her er eselbæsj. Det er faktisk helt korrekt. Du får 2 poeng og et lite ekstra poeng for du gjorde det uten hanske. Vi går kjapt videre til boks nummer 2. Her ligger det mat. Du skal finne ut av hva som er inne i boksen og hvem som spiser denne maten. Hva er det her? Det er ikke skilpadden i hvert fall. Det må være tigeren som spiser det. Er det hest? Det er faktisk helt korrekt. 2 poeng til etter deg. Vi går videre til boks nummer 3. I denne boksen så ligger det noe eller noen du skal finne ut av hva. Det er salat. Det er helt rett. Du får 2 poeng igjen. Fantastisk bra jobba. Takk, takk, takk. 7 poeng i denne runden, og nå skal vi over til den iskalde stresstesten. Nå, Kevin, skal du svare på flest mulig spørsmål i løpet av kun 40 sekunder. Reglene de er som følger. Svarer du riktig, får du lov til å ta et steg fram. Svarer du derimot feil eller sier pass, må du ta et steg tilbake. Okay. Dersom du ender opp under bøtta når tida er ute, ja, da vil Trond her gi deg en iskald opplevelse. Og du får ingen poeng av meg. Står du derimot ikke under bøtta, ja, da får du hele 10 poeng av meg. Er reglene forstått? Reglene er forstått. Vi starter klokka nå. Stemmer det at eselet Freddy spiller en av hovedrollene i filmen Madagaskar? Ja! Det er feil. Stå i ro. Hvor mange sibirske tigrer finnes igjen i naturen? 300. Det er feil. Stå i ro. Stemmer det at skilpadden skifter skall når de blir voksne? Nei. Det er riktig. Gå et steg fram. Hva heter kjæledyret til Tommy? Pass. Ja, da går du et steg tilbake. Hvem satt på et av historiens mest kjente esler? Jesus! Ja, det er riktig. Gå et steg fram. Stemmer det at faren til et muldyr er et esel, mens moren er hest? Ja! Det er riktig. Et steg fram. Stemmer det at stråleskilpadda lever av fisk? Nei! Det er riktig. Et steg fram! Og det var tida ute! Fantastisk bra jobba. Nå fikk du faktisk 10 ekstra poeng av meg. Og det betyr at poengstillingen vår nå ser sånn ut. Hvorvidt du beholder førsteplassen, Kevin, det gjenstår å se. Det er flere lærlinger som er interessert i den. Men uansett, tusen takk for en fantastisk innsats i dag. Takk for at jeg fikk komme. Det er på tide å si ha det. Og du, i neste episode får du mer av dette. Ok, hopp, hopp, hopp. Der er den. Og der. Jeg ser ansiktet til rotta herfra.